Og der er vi kom. Og det er Maximus Lie og Sebastian Timene som får en fangstart foran Anders Kjellesvik. Og så er jo hele koppelet bak der da. Det er jo tett som hagel. Men i feringa, Maximus Lie, Sebastian Timene jagerne etter. Så er det 2.19 etter Bjørn Kristus fra Solum ned som har kriget seg opp på den tredje plassen. Men i følge av Maximus Lie med Sebastian Timene på jul. Blir det nok ut, blir det Sebastian? Det blir Maximus Lie foran Sebastian Timene. Og Solum.